mitt navn Elisabeth Bekkan Kjelstad. Jeg driver organisasjonen 3. mai, Barn og Unge I Fokus. Mange lurer på hvorfor vi heter 3. mai. Det den enkle sak. Vi hadde vår første markering på Trondheim Torg 3. mai 2013. Som vi alle sammen vet nå, så går det en verdensomspennende demonstrasjon. En alene, her og nå. Som støtter familien Bernardio. Dessverre så det mange familier Bernardio rundt om I verden og I landet. Vi støtter alle som I samme situasjon. Nå skal vi ha en stor, kjempestor D-dag, 16. april. Da håper vi at så mange som mulig stiller sammen med oss den dagen. Det vil bli satt opp busser fra Kristiansand, Oslo, Bergen og Trondheim. Og hvor vi skal, det vil vi nok komme tilbake til. Men vi håper at så mange som mulig stiller opp på den store D-dagen. Vi vil også takke alle fra utlandet som har vært med og støttet opp det norske barnevernet. Det helt utrolig å se over 30 land. Over 50-60 000 demonstranter som jobber så hardt for det norske barnevernet. Vi utrolig takknemlige. Så vil dere få høre mer fra oss. Vi har en flott gjeng bak her. 3. mai støtter bare ikke demonstrasjoner. Vi støtter enkeltsaker. I dag vi på Trondheim Tinghus. Støtter familien Monica Fridtjofsen som skal få hjem sine 5 barn som ble fratatt av på uriktig grunnlag. Nå gleder vi oss masse til å se dere. Vi skal ha kjempefest dit vi skal. Vi håper at vi kan feire familien Bernardios gjenforening den 16. april. Ser dere?